omstendighet til å støtte salamanderen som, som symbol i kommunevåpen. Så jeg var også fornøyd med innstillingen. Jeg må medgi at jeg måtte ta meg en liten tenkestund da jeg så det forslaget fra Indre Østfold, som jo symbolsk sett kan minne om dette her. Men utførelsen er jo såpass forskjellig at jeg tror faren for forveksling er forholdsvis beskjeden. Men fargene vil det ha da litt å si. Altså, Ski og Skedsmo har tre hestehoder, men det ene er blått og det andre er rødt. Og bare i del så ligger det jo en minimering av faren for at noen skal komme på at, at dette er det samme. Dette prinsippet om at man skulle velge et våpen med farger fra de eksisterende kommunevåpen, det, det synes jeg ikke vi skal legge all verdens vekt på, for å si det rett ut. Jeg tror når det har gått ganske få år, så er det veldig få som husker at dette som var et sentralt element. Så jeg, dermed så mener jeg jo at man, selv om jeg er klar over at de heraldiske prinsipper er opphevet når det gjelder kommunevåpen, sånn at man står veldig mye friere enn man gjorde tidligere, så synes jeg at hvis man velger da et metall, altså gul eller sølv, og en farge, så, så har man et system på det. Så jeg må også si at sølv og blått, selv om det da blir, man vil mene at det blir veldig mye ski da, så kan man leve godt med det, for å si det sånn. Og da har man også helt minimert et litt skjønn faren for forveksling med Indre Østfold. Så jeg støtter innstilling med den reservasjonen at jeg synes vi bør se på fargekombinasjonen.